alle sammen og velkommen, og i dag skal vi spille litt mer Mirror's Edge. Jeg har kålet noen Mirror's Edge-videoer, og jeg kom i bitte litt storyen. Og jeg var selvfølgelig ikke fornøyd med videoene. Great, så jeg bare legger ut den i dag, jeg har kommet litt lenger i storyen. Og ja, endelig webcam. Jeg tror det her er litt for svært webcam, ass. Wow. Jeg tror jeg skal bytte om litt på det der. Sånn! Ok, whatever. Ja. Så ja, ok. Jeg er midt i mission da. Find the main terminal for down. Jeg husker ikke helt hva jeg skal gjøre, men... ja, vi ser. Ok. Oh shit! Kom igjen, bank den opp! Ok, hvor er det jeg skal? Ok. Ok, jeg må banke opp disse. Nice! Sparka han inn i hånda og get wrecked, dude! Yes! Ok, interact. Down the switch. Yes! Oi, heavy melee. Og ja, de har sånn bare... De skyter, og de er veldig vanskelig å ta. Se nå, sjekk de guttene her da. Oi! Oi, Jesus Christ! Oh my god! Herregud, de tar jo alt da! Au! Wow! Ok. Oh my god. Nei! Ikke dø! Nå! Ok, relax! Oh my god, jeg hater disse gutta! De klarer aldri over sånn! Nei! Kom an, gutter! Ja da! Nå er det bare én. Nice! Ok, hva nå? Oh god, det er en til sånn her. Hva er det? Jeg har deg kjøret. Nice. Okay, come on, come on. All
come, but the firewall wouldn't allow it. Men kan jeg råte? Ja, vi bryr oss ikke om disse gutta. Ok, da, jeg bare tar han her. Slik! Ha! Det der var helt amazing. Ok, hopp ned her. Wow! I'm out. Out. Good. The grid node is not too far from where you are. Yes! Okay. Grid node run. Okay. Jeg har en oppgradering og greier da. Jeg har fått grappling hook. Som veldig nice. Intel Protector. Stun of Iron. Okay, la oss se her. Nice. Intel Protector. Ok, så vi går med den. Ok, increase damage to enforces, men det er mye bedre å ha de til de der folka. Ok, har vi noe movement? Coil og quick turn. Ok, ja, det er fordi da kan jeg gjøre sånn her. Og det vil jeg ha. Oi! Ok. Hvilken vei skal jeg gå? Her, du. Ok. Jeg klarer ikke å gjøre parkour når dere snakker hele tiden. Det skjer det til meg. Og her. Og da. Og da. Oh shit. Get away from me. Så mye rare ting når jeg fighter, fordi jeg liker fighting, I think. Security hub, nei takk. Oh god! Jeg jogget! Oh god. Nå må jeg finne det opp. Nice! Jeg gidder ikke å stå der og fighte. Nice. Grid way run. Jobb her, eller? Åja, sånn ja. Ok. Grid no run. I'm in. Remember, the CCU at the top. And avoid the sensors. Unless you want to meet more Krugersek, of course. Maybe you do. Shut up, Kuma! Noah, has Icarus connected to a grid node? Not to my knowledge. You'll have one on him if you make it. And you better make it, or I'll... Or what? She's quite far from you inside a completely different building. Plastic? Whatever. Just be safe, Faith. My gosh, dette kjedelig, ass. Hør så dere snakker hele tiden. Og jeg må ikke bli treffet av noen lasere. Ok. Det skal jeg da prøve. Hvis jeg vil fighte, da kan jeg jo godt gjøre det. Da kan jeg godt komme nær dem, men nei, jeg holder meg unna. Jeg tror ikke det bare er snille folk her. Ok. Åh, jeg traff ikke. Nice! Nei! Ok, well... Oh my god!
Hadde jeg rullet, så hadde jeg falt ned alle. Å nei. Traff jeg noe? Nei. Jeg trodde jeg traff noe der. Klatter opp der. Det føles som jeg går rundt i sirkler. Jeg håper ikke jeg gjør det, altså. Oh god. Jeg gjorde feil. Oh nei. Jeg må opp hit. Nei, men. Du driver jo. Oh my god, babe. Du må hoppe, løpe, hoppe. Ta tak. Ok. Det er en etasje opp. Eller to. Oh shit. Det høres ikke veldig bra ut. Ok, nå går jeg til der jeg skal. Nei, det er en etasje opp til. Men ned igjen? Nei. Det tror jeg ikke er så lurt. Faith, Kruger Sec is responding to some sort of activity near the Bobble Mall. Oh god. Call. I don't think it's you, but be prepared for anything. Oh god. Oh. Ok, hva nå? Jeg slenger meg over dit da. Turingen mener at jeg skal slenge over dit eller noe sånt, ass. Nei, feil. Oh my god. If you see a rat the size of car, you're playing the wrong game. Ok. Good to know. Ok, fordi... Oh my god. Hvordan skal jeg gjøre dette da? Wow. Hva skjer nå? Nei, Faith. Du skal gå bortover dit. Det er det jeg forteller deg. Kom an. Hvorfor seriøst? Hvordan? How do I do this? Du hadde ikke slipp, da. Hva er det jeg fortalte deg, Faith? Jeg bad om å ikke slippe. Se, så er det ingen annen måte å komme seg. Jeg tror ikke jeg må ta det der, altså. God. Kom her. No worries. Korsstener. Shit. That's the alarm. I couldn't stop it. Expect a Kruger Sec response team. Ok. Nå må du bare komme seg oppover her. Jeg er ikke så veldig uredd. Nå kan det komme noen fiender når som helst. Get that.
tilbake i denne, ja. Nei, kan ikke gå tilbake. Som skiter sånn der, som er, han der var veldig vanskelig, han tar så mye damage. Nice. Oh god. Der, jeg runner vision nå. Å ja, takk. Endelig, Faith. And done. That's it. What did you expect? You can leave now. There's a service elevator nearby. Exit the grid mode. Great. Great, mate. Okay, interact. In the elevator. I can see myself. On my way down. Men jeg snakker jo ikke da. Well done. What about me? I did all the work. You're too plastic. Look at the work, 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 work. Come on, let's sip on my faithy faith. Quack, quack, quack. You spend so faith. Se på oss selv, da. Wow! Åpne. Å ja, det der, ja. Great! Great, mate! Jeg skal flytte mikken litt nærmere. Ok. Big explosion over here! Get out of sight. Vi må komme oss vekk herfra.
my god! Det var nære. Fremtiden er jo awesome, da. Oh god, nei. Nå er det. Ah! Bombenslag! Nice! Wow! Ah! Oh my god, han fikk en litt vond død da. Klotre! Ok, nice. Vi er safe. Ikke ennå da, men vi er straks. Håper jeg. Nye. Jeg trodde jeg kom til å falle ned. Det her med Oculus Rift hadde vært awesome. Dette tror jeg er litt for komplisert å gå med HTC Vive, men Oculus Rift i dette ville vært awesome. Steel Security Chip. Nice. Sånn, man driver og mister meg her. Kikk. Halla. Jeg har delt dekrypsjonen. Så, hva er der? It's the entire blueprint for reflection. Everything. And it's way too complex to be just an upgraded grid link or something. Okay. Can you call Noah? Sure. Plastic and Faith. Good to see you safe. What's the beat? Plastic decrypted the drive. It contains the complete blueprint for reflection. Can I keep the drive? I want to study the blueprint. Å, der er Noah, ja. Jeg så ham på skjermen. Great, mate. Yes! Vel, nå skal jeg si tusen takk for at dere så på denne videoen. Hvis dere vil ha mer... Mirror's Edge og litt sånn, så trykk, liker og abonner. Vi snakkes til neste episode. I love you guys. Peace. Og kommenter ned i beskrivelsen hva dere vil ha på kanalen, selvfølgelig. Så vi, ja, vi snakkes etterpå. Fordi, ja, jeg legger det her ute på en mandag. Ja. Ja, ja, det her legger jeg ut på en mandag. Jeg legger det. Nei, jeg legger det på en søndag, og så i morgen, på mandag, kommer det mer Parkitekt. Så ja, vi snakkes i neste episode. Peace.